Vi har funnet Ølandets eneste flyspotter. Og hva heter du? Kalle det. Hva det tøffeste som du kan filme i dag nå? Altså, jeg ser Rafael som en veldig sånn, Rafael og Tornadoen til tyskerne, som veldig attraktive objekter i dag da. En, hva har du syns om det der tjekkiske helikopteret, Hinde-helikopteret? Det jo veldig svært og ganske, altså de har sikkert brukt litt tid på å bygge det, men jeg tenker at jeg mer inn i den flyverdenen, altså helikopter appellerer litt sånn til meg da. Jeg mer sånn flyperson. Da vi på plass mellom rullebanene her på Ørland hovedstasjon på Spotters Day, og her fant jeg en søt jente. Hva heter du? Jeg heter Sunniva Folland. Ja. Du rekrutt på flystasjon? Det stemmer. Jeg førstegangstjenesten min nå, så det veldig moro. Veldig fornøyd med det. Ja, ja det jo kjempeartig her. Det mye folk trives du på sånne dager når det litt action? Absolutt. Det jo mye, mye mer å gjøre enn vanligvis. Så det kult med litt action, og det blir ekstra mye fly og fått mye besøk av utlendinger som har med seg forskjellige fly. Da. Så det moro å se alt som foregår. Where are you from? From Spain. Spain, actually. Where in Spain? Mallorca. Okay. You're here for the first time? Yes, this is my first tiger meet. What was the highlights of the day? Well, some of the pilots were really obviously excited to have us around, and they did some cool maneuvers or hard takeoffs to show off a little bit. That was great. Which plane do you think was coolest? Oh, definitely the Eurofighter. Yes, we've been waiting for it for all day, and finally when it took off, we were very excited. Where are you from? I'm from Budapest, Hungary. Hungary, okay, cool. What was your highlights of the day? Well, for me, the local F-16s. I'm really interested in the Norway Air Force. So, and definitely those two passes that they made above us, and I guess for us during the lunchtime. You are spotting around the world, or? Yeah, I mean, I would say around Europe. For how many years? It's something like 6, 7. Yeah. Da har vi kommet oss av bussene. Vi har vært rundt på Spotting Day og kikket på fly. Vi har tatt masse bilder. Vi avslutter med bussene i bakgrunnen, og vi har presseoffiser Morten Roslund her. Morten, hva synes du om dagen i dag? Nei, jeg synes jo det er litt, det vitner om litt galskap. Når de kommer fra Japan og opp hit for å se på fly, så er jo det litt tullet. Men jeg synes jo det er veldig artig da. Vi har jo hatt en fantastisk gjeng her, og de hører noe etter oss, og jeg håper de har fått de bildene de skal. Litt uenig med været, men ellers bra. Det virker som de var veldig fornøyd folket også, med runden rundt, at de fikk vei å se, at de fikk stå med rullebanen, og de virket veldig happy alle sammen. Og vi hørte jo også at det var et brudepar som var her også. Har du hørt noe om det? Nei, det har ikke jeg hørt om, men jeg hørte det jo for 5 minutter siden da. Ja. Men det er jo ganske artig at de legger sånne opplevelser til det, og da er det jo litt flygal. Men det jeg tenker, sum summarum, vi har jo hatt det her i fjor, da hadde vi en sånn lesson learn, vi gjorde mye erfaringer, vi har gjort en del endringer i år, så jeg synes jo hele arrangementet i år var mye mer tilrettelagt, det fløyt bedre.